Nå går den. Yes. Start med å vete den. Så setter den inn riktig vei, altså opp ned. Sånn. Og så hverken mer eller mindre enn en målerskje med kaffe, som du må putte ordentlig godt nedi. Før du snur den. Så tar du filtret. Sånn. Ta på litt vann, så sitter filtret fast. Og så tar du og fyller opp med ønsket mengde vann. Så her, for eksempel. Så du rører pinnen. Rører forsiktig. Sekunder, eller ikke det? Ja, om du rører 10 sekunder, eller om du presser i 10 sekunder, eller det er ikke det. Det spiller ikke noen kjempestor rolle, men i hvert fall sånn jeg gjør det. Setter du i filtret, vrir på plass, og så tar du og holder fast på både kaffebeholderen og plungeren og legger koppen oppå. Snur du. Trykker du jevnt og fint igjen. Så kan du for sikkerhets skyld ta den bort i vasken. Altså må tømme den. Ja. Skyllen. Så får vi se om det smaker godt da, Thomas. Den er sikkert alt for varm. Den er god, men litt tynn.